Jeg heter Knut Steinar Hansen, og jeg er formann i samleklubben Minibil Bergen. Det er en klubb for likesinnede som har interesse av gammelt leketøy spesielt. Vi er en del av Bergens tekniske museum, en frivillig organisasjon som består av 17 andre klubber, som stort sett dreier seg om store kjøretøyer, veteranbiler eller militærkjøretøyer eller busser, og ikke minst trikker, som er hoveddelen av det vi kaller trikkehall på Møhlenpris. Og en av hovedformålene for klubben er å ta vare på spesielt gammelt leketøy. Helt tilbake igjen til vår egen barndom i 50-årene for eksempel, og kanskje enda eldre. Det er det som er saken, det er jo det at vi forsøker å ta vare på gammelt leketøy, og det forsvinner jo veldig mye. Sant? Altså, det blir mindre og mindre å finne av gamle ting, fordi at de er lekt i stykker eller kastet underveis. Og det vi viser frem her, det er jo slik som far eller bestefar hadde som leketøy når han var barn. Og vi er også veldig historisk interessert i det som ligger bak leketøysproduksjonen. Og ikke bare fra utlandet kjente merker, men også fra norsk leketøysproduksjon spesielt. Det som interesserer meg spesielt er jo norsk leketøy, altså leketøysbiler fra rett etter 2. verdenskrig, hvor det var restriksjoner på import av leketøy fra utlandet, og da måtte vi få i stand egenproduserte leker her i Norge. Og da har vi en veldig god oversikt over de tingene som ble laget den gang da. Denne samlingen som er utstilt her, det er en såkalt klubbsamling som vi har samlet over flere år. Vi har reist en del på sammenkomster utenlands og har kjøpt med oss hjem da for klubbkassen. Men det som er hovedtingen det i samlingene ellers, det er jo de enkeltes private samlinger. Det som de selv har kjøpt gjennom mange år.